Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Thor og Co. Yes, ny dag, nye påfunn. Nå har jeg vært oppe her og kjørt litt traktor ifra morgenen til, for ja, det var kommet noen nye paller da, med det. Så nå har vi totalt 13 paller produsert så langt. Og ja, jeg vil si at det begynner å nærme seg at vi snart kan få begynt å selge litt. Det har jo vært mye etterspørsel på denne bilen. Så det vi kan gjøre, vi kan sjekke hvordan står det til her. Skulle vi hatt inn mer? Det er fortsatt at 3457 liter med virke i VM-maskinen. Så det er ikke noe sånn stort. Men hvis man skal ta stort i betraktning, holdt på å si, så dyra mine, altså kyden, de trenger litt mat i dag. Så det jeg tenkte jeg skal gjøre, jeg skal ta så få spent ifra pallegaffelen ordnet på denne her massen. Og når jeg har gjort det, så han godeste Rogeren, han er på plass, så han skulle komme oppover. Han ville se nye produksjonsmaskiner, det skjønner jeg godt. Så vi skal vente på han, og så kan vi høre om han er interessert i å være med litt i dag med traktorkjøring. Som jeg kan ta på fylt diesel, slik at denne her står klar med det. Så skal vi fore opp, ja. Og da blir det vel foring til både med smågris, kyr og høna. Så det er litt å susle med. Så må vi sjekke ut dette jordet vi sådd opp. Om det er kommet såpass langt at det trenger noe oppfølging med for eksempel spraying imot ugras og slekke ting. Så vi skal få dagen til å gå. Bare passe på at han plutselig ikke står bak med en eller annen, for da smelter det. Og da kan jeg tenke meg at han blir en meget irritert mann. Så kan vi ta oss og koble på utstyr. Det har ikke kommet noen enda. Nei, det har det ikke. Koble på den feedmikseren, hva det jeg skulle si før jeg begynte å henge meg opp i om det var kommet noen i garn. Skal vi se da. Den setter jo jeg at inne her, som jeg tenkte at var en beleilig ting, og det finner vi ut nå om det var eller ikke. Faen. Viktig om morgenen å få slått denne der døra i hugget. Her står den, vet du. Jeg har dagros det bra. Det må kjøres inn noe helm her også, har jeg drøvd å titte på. Så det blir mye rar traktorkjøring i dag. Det tenker jeg er en innenfor ting. Jeg kan stå opp en av døra. Vi må da ut av denne traktoren og få hekta på ting uansett. Skal vi se. Lastapparatet, det gikk bra. Får ikke akkurat river en av lovene. Det blir dårlig å ha kår for å være kyr da. Slik skal vi se. Her er alt på. Yes. Der hører jeg det tuter, så da er det vel han bråkeminister Greis jeg kjenner, sikkert. Tror du det? Ja vel. Ja, der nå. Står og gjemmer seg borti der han da. Kan man se her. Kan stoppe traktoren litt. Guten Tag. Morgen, morgen. Jaså. Er det liv i det? Å ja da. Ja, men det er bra det. Det er det her også. Ja, jeg ser det. Se her. Kyggen har et opp alt graset sitt, så nå har det gått på siste rest her. Ja, nå er det siste rest, sier jeg. Ja. Ja, jeg er interessert å se utstyr, du da. Ja, jeg hørte det var en fugl som kvitter med å gjøre om at det hadde gømme noe utstyr, ja. Ja, da kan du jo, denne du parkerte ved siden da, den er jo ny da. Det er jo for gullerot og rødbeter, vet du. Hva sett på den?
Yes. Så det var kul. Ja, så da ble det jo, vi prøvde jo, vi ville jo gå for et billigere alternativ, så da er jo dette her den uta, altså du skal ha paller på. Den har blitt fylt, og så må du tippe opp i en henger da. Ja. Så det var ikke noe breiere jobbebredde på den som har paller. Så han sa da, han butikkmann, at vi var like godt tjent Åkesson. Ja, ja. Så jeg har ikke testet denne, men jeg har fått testet sovemaskinen da. Så jeg har planta, så nå er det bare å følge opp på der og få det opp så fort det er mulig. Sovemaskinen, hvor har jeg sett den enda? Jo, den tror jeg har sett. Der må du utspørre av meg jo. De skur oppe ved verste. Jeg tror ikke jeg har sett den inne her. I rødskur oppe ved... Med dieselfatet der. Ja. Ja, det er der den står. Her er det bare Anna rør og rot, så skulle dere vaske av, ser jeg. Så har du med revåken, eller? Ja, den er... Ja, ja, ja. Ja, for hvis du vil... Jeg har kjøpt egen til bil. Ja, for det du kan gjøre da, vet du. Du kan jo bare reise vegen opp, for jeg skal bare ha litt kraftmjøl innen der vognen, da. Så vi kommer jo opp der forrige vogn. Nei, vi får i mjøl, da. Så kan du titte litt. Hva kan jeg gjøre, da? Hører du med på våken din der i dag, eller har du glemt å slå den på? Neida. Ja, det er bra. Jeg har lært nå, skjønner du. Du har lært nå, ja, men det er bra. Laks. Så da blir det vel bare paint over her, da, sikkert? Det blir det, vet du. Jeg vil aldri vente den her garen din. Nei. Han er litt slik, litt sånn histen og pisten hit og dit, men han er ganske enkel, da. Han, Thor har hatt verre garder før. Ja, det er bare å prate, for jeg har med walk-in rundt. Ja, men det er bra. Hør så, da står den vel litt der, nei. Har du sett den, mener jeg? Jeg kommer bort nå. Ja, for jeg kan ikke si jeg fant den, egentlig. Du har sett. Jeg står inni... inni. Nei, men nå er det bra å ha her. Barnesikring på, så er det borte til en tor, da. Nei, du må inn. Ja, jeg fant ut, da. Der inne, jeg tror jeg bare Valtran står, men den skal vi bruke, så nå er det greit nok. Valtran og Massin står her med sprayer på. Ja. Vil du ta med deg... Vil du ta med deg Valtran? Kan jeg vel... For den står det, hvis ikke juksa helt feil, så står det buntepigg på den. Ja. Ja. For da kan du få lov til å lese bunt opp i hengeren, så skal vi finne at denne sovemaskinen den står sikkert oppe på den plassen der. Sånn. Jeg vil bare... Oi, sånn. Jeg vil bare si ifra om en ting. Dette er til dikkene som ser på. Jeg vet at tidligvis at iblant når dikkene ser på episoden, dette er jo litt slik dumt å ta, men jeg tek det nå, så er jeg ferdig med det, så har dikkene tidligvis litt lag. Den tidligvise laggen blir borte. Jeg kan fortelle om dikkene hvorfor den er her. Det er på grunn til at skjermkortet mitt har lidd under... halvkjør og mye varme, så det som har skjedd er da at skjermkortet mitt har egentlig tatt kveld, men jeg driver og venter på en ny kjøler til andre PC-en min, så fort den kjøleren kommer, så blir det byttet PC, og den tidvis laggen de kan se blir borte. Så frem til da, så beklager jeg, men ja, det må dessverre være sånn en liten periode. Hva var det du valgte den? Bakkesiloen. Oi. Skjønt. Du valgte den da. Nei, det er ikke alt som behøver å tas på radio. Ok. Men vi skal ta så gunne inn hvertfall ei vogn med. Eller vi tek og gunner inn to. Så nå har vi gjort det. Så kommer vi tilbake satt, og så kan vi ta reaksjonen til en Roger på resten til utstyret. Ja da, vet du.
Nå er det jo tomt for rundball hos en Thor. Det er det. Yes. Men nå er det i den forstand at det kjører fjøset mitt når den siste vogna kommer inn nå, så det er første gang siden det kom at det har vært grønt da. Ja. Men her vet du, Roger. Hør så. Der er du, ja. Her har du... Det er en slags kreasjon, da. Nei, dette er såmaskinen, da. Til gulrot, pastinakk og rødbeter. Nei! Så... Hvor mange rom er det han har, da? Nei, han har en per rad. Åh! Åh! Så han rommer ikke så mange liter frø, men du kommer langt på de få literaten du fyller. Han var jo egentlig ganske tøft, da. Ja, altså, utrolig snedig størrelse. Slik som bak på Namassin, så var det jo... Han skulle jo tro at han var skaft for den, vet du. Ja, ja, ja. Så, veldig, veldig fornøyd så langt, så... Ja, hvis du har noe jord der du også, vet du, så kan vi prøve den hos deg også. Noen få? Ja. Jeg tenkte, vi må finne en jordelapp til, for når du var borte så har jeg sådd opp dette jordet med vetat. Ja. Men, det blir jo slik at grisen min veks, kyden dine veks, og da går det med helm i store baner, så vi må... Helm opp, eller vi må ha mer jord som vi kan slå ned til helm, da. Altså mer vet i jord. Ja, men da kan jeg kanskje komme med en gledelig nyhet. Ja. For du vet at det, når du kjører opp mot meg, så på den siden som vi... På den siden av veggen som vi la tømre når vi drev og tok ut innover veggen min. Ja. Hele den plassen på andre siden av veien. Ja. Den mener jeg er min. Ja. Og der kan vi få til et ganske greit vete i jordet hvis vi vil. Ja, men det er innenfor. For som sagt, vete og altså helm, det surrer noe voldsomt av gårde. Og disse der hunden, ja. Da eter noe så gære med vete alt. Men når vi først står oppe her og skravler, ta så bimme med her. Ja, hva er det vi skal nå? Ja, nå skal vi ta en titt på... Jeg vet ikke helt om jeg tør å bli med deg nedi her, for det har som regel litt godt så bra, det. Jo da, nå kjenner du til å bli store øynene nå. Hva er det skimter nå? Oh. Nei, men i alle dager! Har høgstmaskinen vår kommet, vet du? Komatsu 951. Yes, men vi skulle jo egentlig få en Valtra-maskin med, vet du. Ja, det vet jeg du nevnte på. Så kom han da, så ringde vi og sa han kom ikke opp vegen, så han måtte lese til maskinen han nede, og det var jo helt greit da. Ja, ja. Og så sa han da at handelen fortsatt samme prisen, men det har gått til godhet for dikken, for denne maskinen her, altså hun er brukt da. Timeantallet på, jeg mener hva godt var det... 5004 eller 6004 i Ukstrikki, men samme av det. Ja. Så det vi fikk denne for samme leasingprisen som vi skulle fått Valtran. Åh! For han sa da at han skulle ikke gjøre ham på prisen der, for at han ville at vi skulle fortsette å bo i bygda, og ikke minst handelåsen da. Vi får legge inn alle brandseil, holdt jeg på å si, og gjøre så godt vi kan for å tjene mest mulig peng. Så vi kan... Ja. Forkjøpte oss litt mer utstyr, da hadde det vært kjempemoresomt å kunne kjøpe seg en lastebil og litt, og etter å kunne ha fått frakt av ting på en litt mer fornuftig måte enn traktor og henger og alt dette støtt. Ja, det var egentlig det jeg tenkte på også, og gjør vi ting riktig fremover nå, så kan nok det være innenfor rekkevidda det, altså. Ja, ja, ja. Nei, det... Men hvor mye er det du har ti ut nedi her, du da? Ikke så mye. Hvis du blir med meg ned her, skal jeg vise deg. Det er ikke så langt å gå, skjønner du. Nei. Jeg begynte med motorsag, så det jeg tok ut, tok jeg med motorsag, og vinsja meg med Valtran opp, da. Ja, ja. For da ble det kortreist vei. Ja, fungerte vinsjen greit, da?
Ja, ja, ja. Ja. Her begynte jeg å ta ut da. Så du ser da røfna seg opp imot ja, det er jo faktisk hønuten som er oppi bak der. Oppå knausen der? Ja. Ja. Så vi tenkte jeg skal videre hugge her da. Ja, på kanten nedover her, ja. Ja, og så kan den ta alt på siden her, kan den ta, slik at det blir åpent nedover her, men jeg vil ikke ha åpning lenger opp, jeg vil at det skal være litt skjermet, så ikke han Knut sitter og ser på hvor jeg driver med støtt. Ja, du, det. Så det er mange timer her når han vil i gang, altså. Ja, ja. Så, ja. Nei, skal vi ta oss og få... Nei, men jalla da. Skal vi ta oss og få kjørt inn resten til den der maten til Sakyn? Ja, det tror jeg. Jeg kan enda momente på den om. Og så kan du ta og kneppe tå vinsjen på Valteren. Det kan du gjøre oppe ved bakkesiloen. Og så kan du ta og sette på gule hengeren, traktorhengeren. Den står ved det røde skuret, rett ved siden av dieselfatet. Ja. Og så kan du kjøre inn en henger med helm. Henger med helm, ja. Til kjuden. For da skal vi ta sovn opp i det, folkens, og så skal vi gå over til neste foringsoppgave, og da tenker jeg da at han, Rogeren, skal få løte å teste og se om hydraulikslangen er i ordnatt på den klassen, for han var her og fikk skrudd på den i går kveld, han butikkmann. Så da, bare se oss med snart. Nå, hvordan funket det? Jo, det ser ut som han som har drivet og skrudd der. Han har nå gjort en bra jobb, han, for det fungerer nå. Ja, for det har vært fortalt at han har testkjørt. Så sto skuffa på, eller? Skuffa, den sto på. Ja, da har han... Og så lå det en lapp inni her om at nå skulle alt fungere som det skulle. Og gjorde det ikke det, så skulle du ringe. Ja, ja, men da er det greit. Jeg tok med meg... tok med meg opp massen slik tilfølger åttefølge, så jeg kan ta oss og skuffe ut denne møken med nasvansen ned da, mens du kjører etter der mjøl. Er det som vanlig tre skuff, eller? Ja. Det kan du gjøre. Det blir en del møk til så dyre, altså. Ja. Det ble det sist, da. Det ble nesten full svans. Det ble vist jeg ikke nok nå, sier jeg. Ja, jeg må få tittet på dette med drivhuset, Roger, for jeg må ha en fornuftig ting å bruke den møkka til. Det er nummer 1. Også er det, som jeg pratet på i sted, dette med å tjene litt kroner. Det, ja. Ja. Ja, det er ganske sårt etterlengte det. Ja. Jeg telte over VA-beholdningen nå. Før jeg kom opp i dag tidlig. Ja. Og jeg har 26 sekker nede. 26 sekker, ja? Ja, det er nok ved, for å si det sånn. Så hvis jeg vil, ja, så kan jeg tjene penger. Ja. Vi må jo faktisk snart begynne å tenke på at da er man får ut noe ved, da. Ja. Jeg må jo få ringt litt rundt til deg som har etterlyst ved hos meg, og så må jeg sjekke litt på kundegrunnlag og slike ting, og hva jeg kan oppnå i salg da. Ja. Nå har jeg hatt inn 3 skuffer. Ja, skal jeg ta en titt på tabletten? Gjør det, altså, se om det er behov for mer. Er det da, så kjører jeg inn mer, altså. Kjører jeg inn 2 skuffer til, du. Ja, det er greit, jeg kan gjøre det. Hvordan står det til med så grisatten i dag, da? Å, deg er ute og slapper til å kose seg i deg, da. Ja, ja. Det skal bli morsomt nå, så hvor tid deg vekst til. Ja. Det skal jo... Ja. Puberteten på deg er 16% etter det tabletten sier, da. Ja. Så da er det vel ikke før lenge før enn det begynner å smått vokse litt? Nei. Ok. Det er bra. Da må man få ringt dyrlegen en dag, så da jeg tek en titt i døren, og at man kan passe på at da er frisk og rask. Ja, det er litt viktig da. Just.
Men det jeg gjør da, da reiser jeg vegen ned. Jeg tror ikke jeg får fylt. Nei, det får jeg ikke gjort, vet du. Vi må kjøre inn noe mjøl til disse høneuten, så da kan du velge selv om du vil koble over skuffa på Valtran, eller om du vil kjøre Klas ned, og så kan vi fore disse høneuten med. Ja, men jeg kan da sikkert kjøre Klas ned da. Ja. For da skal jeg sjekke om det er noe børte noe egg, og om det er noe paller og slik jeg må flytte, så bare se oss med dere når du er klar. Ja, går an det. Yes. Nei, men da, jeg skal ordne litt, ja, folkens. Se oss med snart. Her er alt bra. Nå hører jeg, ja, så der. Åja. Han er forferdelig lett i ræven når du har disse tunge skofuten, ass. Han er ganske lett, ja. Ja, men nå ser jeg det at det er fullt, så da trenger vi ikke mer nå. Men hvordan var det med helm der da? Nei, helm, hører du. Vet det. Du må ha mer. Sånn ganske asap, du. Og det er såpass, ja. For når jeg tok ut nå, så var det 3490 liter. Å, fari. Det er såpass, ja. Ja, det er, ja. Så det jeg tenker jeg skal gjøre, jeg skal hvis jeg kan låne Valtran min, så kan jeg ta oss og reise ned der jeg har jorda mine, og så kan jeg se der om jeg har noe vetejorden jeg på der til å begynne med, i hvert fall. Ja, og så tenkte jeg, hvis du ikke har det, så får man bare kaste hus i traktoratten, og så begynne å herve opp dette jordet du pratet på, og få sådd opp. Ja, ja, altså det er ikke så mye annet enn det å gjøre, da. Altså, nei, vi kan gjøre det. Jeg tror jeg skal ha en herve opp igjen. Ja, for da gjør vi det enkelt. Da bare ordner vi klart noe utstyr, tenker jeg, og så kaster vi hus på. Ja. Da ses vi snart, folkens. Sånn. Ja, nå ble det litt dårlig med opptak på det vi har gjort hitentest, men jeg regner med at det vi har gjort hitentest er ikke så interessant å se på hele land, for det vi har gjort nå, nå har vi jo søttet og kjørt herv og plukket stein, så nå er det siste innspurt på dette jordet her. Og slik som han godeste Rogan gjorde det nå, så pløggen holdt det på å si, her var det opp ganske stort. Så vi har litt å ta til her nå, så han skal ikke gå tom for hverken vete eller helm eller fysten nå. Nei, gjør vi det da? Begynner jeg ikke å lure. Da er det så der høneuten til en Thor i så fall ekstremt storheten, hvis den begynner å gå tom fort etter dette her. Ja, du det. Åh. Eneste som er greia her nå i dag, at nå er det litt vrient å se der den har sådd til tider. Det begynner å bli eftag, det begynner å skifte til mørkt på eftan og slik, så ja, det er ikke alltid like lett å se hvor den har kjørt det, men jeg skal gjøre mitt beste for å ha minst mulig overlapp og få kjørt fortest mulig til dette her da. Og de kan skal jo ikke være med på resteren, for det blir for lang tid med å sitte og se på at jeg sitter og kjører sånn maskin. Ja. Jeg har tatt tre ytterringer og begynt å kjøre rett opp og ned nå, så ja, det er at det er god stund til før man kan si da at det begynner å nærme seg ferdig i hvert fall. Det er det så absolutt. Og da når jeg har gjort det, så skal han, Rogern, han skal kaste på litt kalk og kunstgjøssel, og den aller siste tingen vi gjør, det kan vi gjøre sammen, for vi har begge to det, og det er da at vi kobler på rullekor, og så ruller vi over, så er vi ferdige med dette jordet. Og da, når vi er ferdige med det, da er faktisk episoden over også. Ja. Så skal vi ha tida til å snøre ferdig resten, så skal Eon Eon Roger gjør oss klar, og så bare se oss med når vi har rullet, og begynner å kjøre begge to. Sånn, folks. Da. Velkommen til rulling.
Du har tatt en god andel med, fordi at de kan skal jo slippe å sitte og se på dette gjentageroppgaven uten så mye. Det var jo et av utgangspunktene med den nystartede serien, at vi skulle prøve å forholde oss til det som er interessant, og dele opp i litt ordentlig del. Så du har vel kjørt 3 turer oppi der du driver nå, har du ikke det, Roger? Jo, stemmer det. Og jeg driver, jeg driver her. Og som de kan se, garantert på videoen, forhåpentligvis, så ser de kan det, men ja. Det er jo en annen enn lettvint å se, og du kjører en. Ja, når vi kjører den retningen her, da ser den det. Ja. Men når den kjører andre retningen, da ser den det ikke. Jeg har gjort ferdig alt borti der. Så de kan skal få løp til, de kan skal få løp til å se nå. Som de kan se her, så jeg klarer altså litt å ense forskjellen. Det er bare så vidt det. Men det er nok til at jeg klarer å slekke bortimot. Da. Er det slik at jeg bommet, så får den bare kjøre opp at og ny da. Ja, det er jo ikke så mye å få gjort med det. Jeg gjør det tungvint, jeg kjører ned, letter rullet, kjører opp at og kjører ned. Ja. Men det er lov det. Ja da, altså på den måten kan, så vet jeg i hvert fall at det ikke bommer. Ja, for jeg skulle si det, den kan spare tid på, det er bare flott, for å bomme og måtte kjøre opp at det sparer den jo ikke akkurat tid på det. Nei. Men tro det her lei. Du jeg vet ikke hvor mye diesel du har brukt i dag, men jeg har brukt så å si en tank. Ja, det har gått med så å si en full dieseltank her også i dag. Jo, det er gærlig det. Ja, du det. Men denne her massen her, det har den, altså helt siden første dag jeg begynte å bruke denne, så har jeg merket at denne her er insanely dieseltyst. Ja. Altså, jeg vet jo hvorfor min er dieseltyst. Altså, jeg kan jo ikke si noe på det, for jeg vet jo hvorfor min er tørst på diesel, på grunn av det at ja, jeg har jo vært og klodd på pumpa. Jo, jo. Så jeg vet jo grunnlaget for offeren er tørst, for sagt. Men ja, det finnes grenser, da. Ja, jeg skulle til å si det at det er alt med måte. Men når vi har gjort ferdig dette, skal vi ta oss og reise opp til meg og ete litt i dag. Jeg tenkte, det har røpnet opp en ny sjappe i byen, så jeg tenkte jeg ville bestille noe mat ifra. Ja. Så den nyøpnet sjappa der, ja. Den heter Pasta La Vista. Ja, så gitt. Så da tenkte jeg at vi kan ta oss og bestille en takeaway derifra og opp til meg da. Lurt. Så regner jeg med at du vil sikkert bytte traktor med bil. Ja, jeg vil nok få deg til å bytte traktor med bil, ja. Men denne der versle flekken som jeg har hatt der nå, det er ikke vits at det står og på det og er med og surrer borti der, så jeg kan egentlig ta og pakke sammen og rulle og fise i retning ned. Det kan du egentlig. Så da jeg reiser i vegen ned, og så bare se oss med opp hos meg. Jep. Sånn, vet du. Da er det bestilt mat fra Pasta La Vista. Ja. Og da han spurte hva vi skulle ha, så sa jeg at det overrasket seg. Oi. Så da får vi se hva som kommer rekan på i fjøl snart. Da kommer det vel to... Porsjoner med pasta og scampi, da, tenker jeg. Ja, fytt i katta, da skal du få etta, så finner vi brød. Men denne dagen ble lang, nå er klokka, for å være helt eksakt, 7:01 på eftan. Det er da, jogge ble en lang dag litt i her da. Ja da, men vi har fått gjort produktive ting da, så ja. Nå er det bare å følge med på alle jorder og
passe på at ting blir i orden, og så må vi få kastet ut mer i skogen, vi må få selt ved. Ja, det er mye som skal skje fremover. Så vi blir ikke arbeidslause. Nei, absolutt ikke. Så, men som sagt, lang dag, så tenker du da at vi gjør det enkelt og si takk for oss, og så skal vi kose oss med mat, så da si ha da, Roger. Ha! Yes, yes. Fram til neste gang, si takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!